informasjon til faste verger om godtgjøring og utgiftsdekning. Som fast verge så har du nok mange krevende oppdrag, og dere gjør en veldig god jobb. Her ser vi at vi hos oss ønsker å forbedre veiledningen vår og ha bedre kontakt med dere når det gjelder godtgjøring og utgiftsdekning. Den fokusen vi nå setter på faste vergers rett til godtgjøring og utgiftsdekning er for å sikre rettssikkerhet og rettslikhet for alle parter. Altså, det er like viktig for vergen og vergehaver og forvaltningen at vi er enige om hva som ligger innenfor et mandat og som kan godtgjøres. Altså, vi setter fokus på at det skal være samsvar mellom arbeidet du gjør som verge og den godtgjøringen du får til slutt. For det er nemlig slik at det er ikke alt arbeid som dere gjør som verger som kan godtgjøres etter lova sine regler. Det er egentlig et smalt felt og som ligger innenfor mandatet som du kan få godtgjøring for. Det er viktig å huske at de faste satsene som er satt for vergegodtgjøring og utgiftsdekning er retningsgivende for hva lovgiver har tenkt at du som verge skal gjøre, og hva han kan vente seg av vergen. Vi ser at det er en del bruk av timer, men dere må huske på at timer er unntaket. Timesgodtgjøring skal dere bruke i en kortere periode, særlig i en oppstartsfase, og hvis det er spesielle utfordringer i en periode eller i vergemålet som helhet. Regelverket for godtgjøring og utgiftsdekning det er under revisjon, og vi håper at vi får en økt fastsats, slik at det blir flere saker som kan løses på fastsats, men vi vet ikke når den der endringen kommer. Forstå rollen sin som verge er ikke alltid enkelt, og man blir vel aldri ferdig utlært. Men husk å ha alltid fokus på rollen din som verge. Det er lett å komme i skvis mellom pårørende og hjelpeapparatet. For hjelpeapparatet så er det lett å ty til velvillige verger når tida og ressursene ikke strekker til. Men du skal alltid huske på at som verge så er du vedkommende sin rettslige representant, og at du må hele tiden ha mandatet i bakhauget. Skal du ivareta økonomi eller personlige forhold eller begge deler? Vi har tenkt å prøve å anbefale noen faste sjekkpunkt for dere faste verger. Når du får et nytt oppdrag, så skaff deg først oversikt over vergemålet sitt omfang og de utfordringene som ligger der. Handler det om en ny sak, eller er det en endringssak? Det vil ha betydning for om det allerede finnes en del informasjon både hos oss og om den tidligere vergen, eller om du må starte helt på nytt. I oppstartsfasen så må du kartlegge økonomien til vergehaver, hva interessen har og hva ønsker og behov som vergemålet utleder. Du må sjekke botilhøvet. Har vedkommende bolig eller som skal selges eller utleies, og du må sjekke om det er forsikringer på eiendommen og sånne ting. Sett det inn i hvordan har vergehaver det sitt egentlig, både når det gjelder fysiske og psykiske tilhøve. Er det behov for hjelp, så må du skaffe det. Det skal søkes om sykehjemsplass eller hjemmetjeneste eller hjelpemidler. Eller for eksempel BPA eller støttekontakt, så er det ditt mandat, så ligger det innenfor ditt mandat som verge. Det er ingen fasit når det gjelder hva som er regnet for et oppstartsoppdrag, men vi har tenkt at mellom 15 og 20 timer, da er du innenfor det som vi tenker at du trenger ikke å søke om. Og det er greit å ha som det er ikke en fasit, men det er greit å ha som et utgangspunkt. Vi tenker at en oppstartsfase som skal gi grunnlag for timesgodtgjøring kan dreie seg om et par-tre måneder. Vi tenker også at mellom 15 og 20 timer, da er du godt hjelpt. Og hvis arbeidet går langt over det, eller en del over det, så bør du ta kontakt og få en førehåndstillatelse til å bruke mer timer. Dette er ingen fasit for hva som trengs i en oppstartsfase, men ha som utgangspunkt at er du over 15-20 timer, så skal du ha et vedtak før du gjør mer arbeid.
kan vi med og et bedre samarbeid mellom oss og dere som verger sikre at vi på rett vei i lag. Vi ønsker oss derfor en tettere dialog om dette her med godtgjøring. Hvordan kan vi få det til å virke bedre? Jo, vi anbefaler at du skriver timene de 2-3 første månedene uansett. Da vil du ha en oppfatning etter hvert om det er et oppdrag du kan løse gjennom fast sats, eller det er behov for timer. Er du i tvil om hvordan du skriver timeliste, ta kontakt med oss, så skal vi sende deg et eksempel og forklare hvordan du gjør det. Men utgangspunktet er at en timeliste skal inneholde dato, times bruk og en kort beskrivelse av arbeidet. Husk alltid at både verge og andre kan be om, eller vergehaver og andre kan be om innsyn i timelista, slik at den må være leselig. Vi anbefaler at du søker om godtgjøring og dekning av utgifter innen, senest innen utgangen av kvartalet etter et oppstart av et vergemål. Det vi ønsker da er at søknaden skal inneholde en kort status for vergemålet. Hva har du gjort og er ting i orden? Det er viktig at du da ser til at arbeidet sitt omfang står i forhold til det problemet som vergehaver har, eller utfordringen til vergehaver. Har vergehaver stor gjeld, så går det naturlig nok mer tid. Er det lite gjeld, så må du tenke at dette her kan vi ordne på kortere tid. En liten påminning til slutt er at når du skriver timer, så er det naturlig at du avrunder til nærmeste 5 minutter, ikke opp til kvarter eller halvtime. Fra sommeren 2020 så begynte vi også å fatte fremtidsvedtak der det offentlige betaler. Målet vårt er å effektivisere arbeidet med godtgjøring, slik at vi kan bruke mer tid på å veilede og være i forkant, og at dere skal få pengene fortere. Dette forutsetter at alle medvirker, og at det tar kontakt når det står fast og når det lurer på noe. Ha alltid mandat og rolle for øye. Det er viktig at det tar kontakt, spør oss. Det er ikke alltid vi har et godt svar, men det å tenke høyt av oss kan hjelpe. Bruk e-post eller sikker melding. Merk det godtgjøring. Bruk saksideen når det sender henvendelser på e-post eller sikker melding. Eller så kan du ta kontakt på telefon. Og lykke til videre med arbeidet som fastverge. Dere utgjør en stor forskjell. Takk.